Svarene dine for svak. Pakket inn i gull, retorisk av papir. Og skinnende aristokratisk charm. For trillende tåke du skaper. Men jeg har så lyst til å vite, hva mener du? Svaret yes, men det kan også være no. Hva mener du? Hva mener du? Det bare piss? Hva mener du? Hva mener du? En intellektuell albuespiss. Du snakker alltid om arbeiderklassen, men du har aldri vært der nede selv. Du har nok mye penger ned i kassen, men i mitt sosialistiske hjerte har jeg likt deg likevel. Stor respekt av å vike fra borgerlighet og gamle penger. Da synes jeg vi skal tåle, tåle litt tåke når vi spør. Hva mener du? Når vi må ta ansvar. Journalist spør deg om en helt spesifikk ting. Åh, Gar. Jeg elsker deg og jeg hater deg. Akkurat nå har jeg bare lyst til å ha en lyr.